Robotech. Novio presenterer Robotech, en helt ny serie på video. Och sammen med Matchbox, ett helt utrolig Robotech Super Action leketøysprogram. Massevis av underholdning og spenning for alle. Robotech Rescue Team. Det største, flotteste og mest underholdende action-leketøy du noensinne har sett. Direkte fra tidens mest populære videofilmserie, Robotech. Robotech. En helt ny og utrolig verden av helter og heltinner. Fantastisk spennende og fartsfylte romkriger, rakettangrep og programmerte roboter. Vær med Rick, Lynn, Roy og Lisa mot det ukjente. Vær med i kampen for å redde jorden. Da er sammen med Robotech. Robotech-seriens utrolig popularitet skyldes at den handler om alminnelige mennesker slik som barn kjenner dem. De opplever en spennende Robotech-verden som den er. Robotechs hovedpersoner er fremtidens helter og heltinner for nåtidens barn. Alt som hender i Robotech-serien er overført til et fantastisk leketøysprogram som barn av i dag kan identifisere seg med. Du som tror at nytt leketøy fort blir kjedelig, skifter mening etter å sette hos din videohandler. Robotech-personen er fulle av liv, detaljer og action. Du kan selv være med der det skjer, enten som skurk eller superhelt. Robotech fra Matchbox. Start nå med å samle ditt Robotech Rescue Team. Gled deg til mange timers spennende underholdning med Robotech, video og leketøy. Du er selv med hele tiden. Du er sammen med Rick, Lynn, Roy og Lisa på alle de farlige oppdragene. Spør din videohandler om neste episode av Robotech. Spør din videohandler om Robotechs spennende leketøy fra Matchbox. Robotech Rescue Team. Det største, flotteste og mest underholdende action-leketøy du noensinne har sett. Fra Novio, som kan mer enn video. Robotech. I delen av Robotech-serien finner vi romfestningen STF-1 i bane ved planeten Mars. Den forfølgende sentral i flåten planlegger i midlertid et bakhold. En av deres syklopmaskiner over jordbasen Beta på Mars overflate rapporterer tilbake til sentralkommandør Britai. Vår skanner viser intet tegn til liv. Gjentar, skanner viser intet tegn til liv. Det kan se ut som jordboer derfor at basen sin. De fleste av dem ble drept i krigen med våre allierte styrker, kommandør Britai, og resten klarte å flykte. Det vil bli den perfekte fellen. Jeg har ordret på Toruflåten å slutte seg til våre styrker. Umulig! Jeg mener du har vel ikke bedt om hjelp fra Tyrons avdeling? Hva? Og hvorfor ikke? Men kommandør, du er vel kjent med hans rykte og tvilsomme rulleblad? Under Mona-felttoget drakk han seg full og endte med å drepe en av sine egne menn. Under kamphandlingene med Isiris utryddet han nesten to hele avdelinger allierte styrker, mens de var i ferd med å vinne slaget. Det er derfor de kaller ham den gale. Så, de kaller ham den gale. Alarm. Skip tilbake fra tidshopp for nær våre styrker. Overhengende kollisjonsfare. Akkurat som jeg ryktet, kommandør, det er Tyron, som skvadronleder helt udisiplinert.
Kommandør Britai, syvende kampenhet melder seg. Hva kan vi stå til tjeneste med? Ha, som jeg trodde, vi krasjet med fire skip, og du som trodde det bare var tre, jeg vant veddemålet. Hold kjeft, din tosk, vi kan høre oss hva heter kommende, da. Hva, ja så? Kyron, du har holdt deg i sinne her omkring, hvis du ikke drømmer om degradering, og det var ingen spøk. Dere er beordret hit for å utføre et viktig oppdrag, og jeg forlanger disiplin. Ja, vel, kommandør, hva går oppdraget ut på? Det er en forlatt jordbase på den fjerde planeten i dette systemet. Vi forsøker å narre et av deres skip ned på basen og fange dem med gravitasjonsminer og ta besetningen levende. Sentrale skip, klokken tre. Klargjør elektrokanon minus 20. Roger. Blå skvadron, angrip fienden via koordinator BX4425. Roger. Oi, det der kunne vært meg. Fienden trekker seg tilbake. Kan de ha fått nok allerede? Alle fly, stopp forfølgelse og returner. De har angrepet oss uten stans i tre hele dager. De er ivrigere enn de pleier. Og hver gang de angriper, kommer vi lengre og lengre vekk fra jorden. Dessverre. Rick, hvordan er formen? Alt i orden, gamle venn, hæ? Jo, men all denne krigingen sliter på humøret. Det ser ut til at vi har skremt deg bort for en stund nå. Du burde ta en tur på byen i kveld. Slå her da litt i taket, ikke sant? Kom igjen, gamle gutt. Her er nyhetene. Vi har vært angrepet av 120 fintlige skip. Men vår blå, rød og gule jagerskvadron har knust dem fullstendig. Selv har vi hatt minimale tap, og vårt navigasjonssystem er uskadd. Det var alt. Hallo? Min meg? Hei, Rick. Står til. Bra. Er du ferdig på skolen allerede? Skolen har vært stengt så lenge kamphandlingen har pågått. Er det noe? Du virker så rar. Ja, det er ingenting. Hørte du hva de nettopp sa? Ja, er det ikke fantastisk? Fienden fullstendig knust. Jeg er redd de lyver, dessverre. Vi fikk ikke halvparten engang. Og med store tap av både folk og jagere. Vel, det er jo viktig at alle gjør sin innsats i denne situasjonen. Og da er det vel min oppgave å få deg litt bedre humør. Se på disse dataene her, hva tror du? De fortsetter å komme inn, men jeg har ikke peiling på hvor de kommer fra. Jeg vet hvor de kommer fra. De kommer fra vår Mars-base Beta 1. Hva? Kan det være mulig? Er du sikker på at avlesningen er korrekt? Så vidt jeg vet er betabasen forlatt. Meldinger under siste krig gikk ut på at alle der ble drept. Du må ha sett feil. Kan det ha vært noen overlevende? Ikke så vidt jeg vet. Det gikk temmelig hardt for seg der. Men basen er stor, så man vet jo ikke. Kaptein, jeg synes vi bør undersøke det. Vi kunne kanskje redde litt av utstyret der nede. Hvor hardt skadet er vi egentlig? Navigasjonsinstrumenten er i hvert fall uskadet. Angrepen har allerede fått oss ut av kurs, så vi kunne trenge nye forsyninger. Ok, sett kursen mot Mars. Sentradiflåten har gått i stilling og venter tålmodig på kapten Glovel og romskipet SDF-1 i det den nærmer seg base Beta 1 på Mars. I kommandoseksjonen plages i mellomtiden løytnant Lisa Hayes av minnene om sin forlovede Carl Rieber, som hun ikke har hørt fra siden han ble postert på Beta-basen en tid tilbake. Lisa, kan du se den røde stjernen der oppe? Det er Mars, og dit oppdrar jeg neste uke. Du mener at du endelig har fått den beordring du har ventet så lenge på? Åh, Carl. Ja, endelig. Søknaden min er omsider tatt til følge. Skulle ønske det var nærmere hjemme. Men her nede er det jo bare krig hvor man snur seg. Sant nok. Her nede er man jo ikke trygg noe sted lenger. Ja, riktig nok er jeg jo soldat. Men nå er jeg lei av all denne evige krigingen. Observasjonsposten på Mars er midt i blinken. Men det er viktig at din far ikke får vite noe om det. Ok? Ta det rolig, kjære.
Admiralen får ikke vite noe. Jeg ser deg vel ikke på en stund da. Vel, det blir vel fred en dag, Lisa. Nå vet jeg det. Jeg tar verving på Mars, jeg også. Det var da en kjempeide. Jeg har allerede begynt å savne deg, Lisa. Farvel. Farvel, Carl, og hils til Mars, og husk. Jeg elsker deg. Vær forsiktig da. Lisa, send av gårde en rekognoseringsunit. Lisa! Lisa, er det noe som plager deg? Du virker litt utenfor. Nei, kaptein. Lord Kyron, spionskip på vei hitover. Sakte daler romskipet STF-1 mot planeten Mars overflate, mot sentradienes dødsfelle. Fiende skip daler. Lander nå. Fienden har landet, men utenfor rekkevidde av minene våre. Nå, vi har da ikke sånn hastverk. Før eller senere flytter regimen nærmere basen og sitter i saksa. Og da skal vi gjøre kort prosess. Kapten Glovel har landet et stykke fra basen. Han sender ut en avdeling destroider for å sikre veien til basen. En skvadron varitekjagere overvåker operasjonene fra luften. Innlastningen har begynt, kaptein. Da flytter vi skipet nærmere basen. Skal bli, kaptein. Sånn, ja. Litt nærmere bare. Rett i følgen, takk. Kaptein, ber om tillatelse til å forlate skipet for kort rekognosering. Men hvorfor det? Jeg vil bare kontrollere noen data jeg har fått inn på skjermen, kaptein. De kan tyde på at det finnes overlevende på basen. Vær så snill. Det er også personlig, kaptein. Jeg kan ta Lisas jobb i mellomtiden. Ja vel. Men det kan være ytterst farlig der ute, så vær forsiktig. Fiendeskipet entrer minefeltet vårt. Sånn, ja. Bare litt inn og sånn. Med roboter på vakt fortsetter romskipet å ta inn forsyninger, uviten om at fellen snart er klar til å slå igjen. Hei, storebror. Kan du gi meg en fridag i neste uke? Over. I neste uke skal absolutt alle ha en fridag, du. Og? Ja, det ser ut til at absolutt alle er blitt invitert til min mes bursdagsselskap. Til og med jeg, faktisk. Hva? Hei! Hvem slarver på denne kanalen? Hei, Claudia! Claudia, hvor er du jernkvinnen i dag, da? Damen dere omtaler befinner seg formodentlig rett under dere nå. Hæ? Datamaskin i full virksomhet? Hvordan kan det henge sammen? Den må ha blitt aktivert fra dette rommet. Men hvordan? Her har det jo ikke vært folk på lenge. Jeg undres. Grau, hvordan går det med minnene våre, du? Energioppladningen er på 70% nå. De er snart klar. Håker og somle sånn, Agit. Kaptein, jeg kan ikke vente lenger. Jeg drar nå. Hva? Hva pokker mener han?
Hvis jeg kan vente tålmodig her, så kan vel han det samme. Jeg håper du har lært leksen din, din tomskalle. Våg aldri å nekte ordre en gang. Neste gang dreper jeg deg, forstått? Hva? Det virker som det kommer fra fjellene i nærheten. Et jordskjelv eller en eksplosjon eller noe sånt. En eksplosjon? Send ut en observasjonsjager øyeblikkelig, Claudia. SDF 1 til Kattøye 207. Undersøk årsaken til utslaget på Richterskalaen. Kattøye 207 bekrefter oppdrag mottatt. Et spionfly! Har du minnene klar? 10% til bare nå så. En melding fra Kattøye 207 er kommet inn allerede. Bra. Hva i alle? En fiendtlig angrepsstyrke? De har omringet oss fullstendig. Det virker som det er tusenvis av dem. Claudia, slå full alarm og gjør klart skip. Kommandoseksjon til alle stasjoner. Klar til kamp. Klar til kamp. Kaptein, har vi noen sjanse til å forsvare oss? Nei, Claudia. Ikke mot så mange på en gang. Vi må vekk herfra. Roger! Gravitasjonskontroll. Klar til take-off. Take-off! Vi letter ikke! Er systemet skadet? Nei, kaptein. Vi har korrekte størrelser på alle sensorer. Ikke på min skjerm. Den antyder at noe er galt under jorden. Kanskje det er det som virker inn på gravitasjonskontrollen vår? Under jorden? Hva det nå igjen er det ikke noe tvil om at det er en felle plassert her av fienden. Stopp maskinene! Fulladet nå? Ja, kaptein Kyrov. Avlesning viser at gravitasjonsminen har oppnådd maksimumpotensialet. Romskipet sitter i bare. Bra! Utmerket! I ordre til angrep med en gang! En sverm av sentradikamproboter på vei, kaptein! Våre avskjæringskvadroner er allerede stilling klar for motangrep. Men uten oss! Vanessa, kan du finne ut mer om de underjordiske greiene? Ja vel. Hele 3 kilometer ned. Vi har ingen muligheter til å nå ned til slike dybder, kaptein. Hva? Hvorfor bruker vi ikke hovedmotoren i stedet for antigravitasjonen? Har du allerede glemt at hovedmotoren ble skadet under kamphandlingene forleden dag? Sentralimaskiner trenger igjennom rød sirkelzone nå. Ikke i fella! Nå tar vi dem! Vi har problemer, kaptein. 3 avskjæringskvadroner er ødelagt. Det var som... Men jeg har en plan som kanskje kan få oss ut av magnetfeltet likevel. Men det ligger alt for dypt i jorden, kaptein. Jeg mener å huske noe med denne basen. En atomreaktor dypt ned et sted. Kunne vi bare klare å sprenge den? Jeg skal sjekke det. Det ser ut til å stemme, ja. Ok, da går vi i gang med det samme. Løytnant Hayes er nede på basen. Gi henne ordre om å gå ned til reaktoren og gjøre klar fyrverkeriet. Ok. Vil du sprenge hele basen i luften? Lisa, jeg vil at du skal overbelaste atomreaktoren slik at gravitasjonsminnet blir satt ut av funksjon. Det er vår eneste sjanse. Lisa, du er den eneste som kan klare dette raskt nok til å redde livene til de 70.000 vi har ombord. Vi stoler på deg nå. Skulle du mislykkes, blir dette rene selvmordstoktet. Ok, jeg skal gjøre det. I følge datamaskinen er kontrollrom på minusnivå 7. Jeg har ikke lange tiden på meg. Nå gjelder det. Sånn. Det var det. Alarm! Alarm! Reaktor nærmer seg kritisk masse. Alarm! Alarm! Aktiver alle sikkerhetssystemer. Fare for nedsmelting av atomkjernen. Instrumentene viser at kjernen er i ferd med å smelte. Bra. Send ut rett ordre til alle kamproboter og jagerskvadroner. Og be dem forsøke å lokke fienden mot basen eller dens nærhet.
Roger, kaptein. De trekker seg tilbake, usle feiginger som de er. Jeg har seiret nok en gang. Løytnant Hayes, tilbake til skipet. Jeg kommer. Reaper? Den eksploderer øyeblikkelig. Skynd deg. Hun kan ha kommet til skade. Send noen ned til henne. Vi har nettopp blitt beordret til å lande på basen for å plukke opp løytnant Hayes. Rick, dette overlater jeg til deg. Hvorfor meg? Fordi jeg vet at du er i stand til å fikse det. Og dessuten står det liv på spill der nede. Jo da, alt det der er greit. Men hvorfor må jeg redde akkurat henne? Ikke kresen nå. Ok, jeg skjønner hintet. Jeg går ned. Gjentar evakuer base øyeblikkelig. 5 minutter til nedsmelting. Håkan, som jeg savner deg. Jammen, si den karen der har kommet seg det siste, ja. Du må være her. Løytnant Hayes, tre tilbake. Jeg kommer inn gjennom veggen her. Er du klar? Nå kommer jeg. Heng på den som kan! Jeg forlater ikke dette rommet. Jeg vet ikke hvorfor du har kommet, men du kan bare dra igjen. Kan det være dårlig ånde? Kom deg vekk! 60 sekunder til nedsmelting. Jeg aner ikke hva som er i ferd med å skje, men livet mitt står faktisk også på spill. Vær så snill, gå! Ikke på vilkår, kom igjen! La meg være! Hei, sett meg ned! Igjen. Og neste gang vinner jeg. Skal vi vedda? Og i det romskipet STF-1 forlater planeten Mars, sitter Rick Hunter og vokter over piken hvis livet han etterpå har reddet. Hans følelser slites mellom den sterke og modige løytnant Hayes og de han har for den vakre Min Mei, hvis fødselsdag de snart skal feire. Disse jordboerne er blitt dyktigere. Det virker som de blir mer oppfinnsomme jo nærmere de kommer sin egen planet. Jeg frykter at romskipet deres kan bli ødelagt før vi får tak i den. Det må absolutt ikke skje, Exidor. Min ordre er ikke til å misforstå når det gjelder den saken. Det skal overmannes intakt og uskadd. Men hva med kaptein Kyron? Kyron er en sentral. Han har å gjøre som han får ordre om.
I mellomtiden inne i romskipet grubler Rick Hunter på et nytt og presserende problem. Hva i all verden skal jeg finne på? I kveld er det min Mays fødselsdag, og jeg aner fremdeles ikke hva jeg skal gi henne i presang. Hør etter. Følgende personell melder seg i kommandoseksjonen øyeblikkelig. Sersjant Borgenheim, sersjant Rottmann, korporal Lou, korporal Maychick og korporal Mayer. Jeg er glad jeg er fri. Det samme gjelder sersjant Rick Hunter og korporal Gregory Snegoff. Ja vel, nei. I mellomtiden gjør kapten Kyron seg klar til å hevne sitt nylige nederlag med et nytt angrep. Jeg tror ikke kommandør Butai er så begeistret for vår angrepsvillighet. Vi sier vi driver øvelser, og vi kan ikke gjøre at jordboerne kommer i veien for øvelsene våre, da. Ja vel, kaptein. Men kommandør Britai ville jo at skipet ikke skulle skades. Glem Britai, her er det meg som bestemmer. Jeg bestemmer hva vi skal gjøre med fiendeskipet. La din skvadron opptre som lokkemat, så gjør vi andre oss klar til det endelige oppgjøret. Ja vel, kaptein. Du kan stole på oss. Det må være noe stort på gang. Håper det ikke er trøbbel. Sersjant Rick Hunter melder seg til tjeneste. General... Følg meg, sersjant. Nå når alle er kommet, ber jeg alle reise seg. Takk. I forbindelse med kampene ved Betabasen på Mars har dere mannskaper som er samlet her i dag bevist deres dyktighet og mot i kamp. Det er meg derfor en stor glede å tildele samtlige tapperettsmedaljen i titan for vel utført tjeneste. Mine herrer, jeg gratulerer på vegne av de allierte regjeringer. Vil hver og en tre frem når navnet blir ropt opp. Sersjant Borgnein først. Jeg drømmer. Flyt meg i armen. Men den medaljen ser jeg av en ektur. Hei! Jammen litt av en overraskelse. Det sjaker det. Hei, Rick. Det er et litt øyeblikk, du. Kan du og jeg ta en liten prat inn hos meg? Det var jammen litt av et show. Mm. Nå, hva er det, Roy? Sett deg ned. Hva? Ok. Hva er det du har der? Vel... Faktisk enda en medalje du må vende deg til. Hva? Du har blitt forfremmet, lillebror. Fra nå av er du løytnant. Du har bevist din dyktighet i kamp. Fest den ved siden av den andre, løytnant. Og forresten, det er en ting til. Hva? Du har fått tildelt to underordnede også. Dette er korporal Ben Dixon. Han har 378 timer i simulator og 66 timer i luften. Hans resultater er førsteklasses. Dette er korporal Max Sterling, 320 timer i simulator og 50 timer i luften. Også hans resultater førsteklasses. Ja, men Roy da, de karene er jo bare nybegynnere. Ja, men du da, Rick, er du liksom veteran allerede, du da, hva? Ja, men Roy... Her har du mappene deres, du får studere dem nøye. Her er også en manual som inneholder alt du trenger å vite om dine nye forpliktelser som løytnant. Her tenker jeg vi har dem, ja. Kom inn. Til tjeneste. Her er deres nye overordnede fra nå, løytnant Rick Hunter, en av de beste pilotene vi har. Han ble faktisk nettopp tildelt tapperhetsmedaljen i Titan. Det var en stor ære å være under deres kommando, løytnant Hunter. Korporal Ben Dixon til tjeneste, løytnant. Og så lenge jeg er, så har du ingenting å være redd for. hyggelig å spille på samme lag, løytnant. Korporal Max Sterling til tjeneste. Jeg har jo ikke verdens beste erfaring og er glad for deres hjelp, løytnant. Vel, hyggelig å treffes. Samme her. Vel, jeg må stikke. Jeg har en avtale, som du vet. Utmerket. Ha det hyggelig, Rick. Ok, ser jeg senere, da. Håper dere unnskylder, karer. Vi ses senere. Løytnant? Ja? Har du noe imot at vi slår følge et stykke, eller? Det vil kanskje ikke bli mer min, eller? Ja, det er ordentlig for meg. Suverent, løytnant! Det er bra! Du, forresten, er vi på vei til noe spesielt sted, eller? Ja, ikke bekymre deg. Det er et meget spesielt sted. Åh, bra! Kom igjen, Max. Jøss, de høres ut som en gjeng skolegutter i friminuttet. Håper dette var riktig. Takk skal du ha. Hva? Hvorfor ham, da? Hva?
Hvorfor i all verden ble denne jyplingen Hunter for fremmet til gruppeleder? Jeg tror han gjorde seg fortjent til det da han risikerte livet for en jomfru nødhelt nylig. Åh, så det meg som skal skylde for forfremmelsen av den håpløse... Åh, herregud. Det ser ikke alt for imponerende ut, nei. Håper vi ikke ender oss om det deg, også. Så lenge jeg er med, trenger du ikke å være redd, nei. Jeg bare sørger for å holde deg til mine ordre, du, hva? Selvsagt, løytnant. Merkelig å gi ordre. Er det her den spesielle plassen du snakket om? Akkurat. Nå, Rick Hunter, du kommer sent, men du kommer kanskje med noe godt. Takk for invitasjonen. Hva syns du om kjolen min, da? Jo da, du ser vakrere ut enn noen sier. Wow! Ja, og hvem har vi så her, da? God dag. Det samme sier jeg. Hvem er du? En av mine underordnede. Korporal Dixon til tjeneste. Underordnede? Hvorfor det? Vel, jeg er nettopp litt løytnant, og de tildelte meg disse karene her. Min meg, hils på korporal Max Stirling. Bare hyggelig. Kall meg Max. Hei, sant. Både høflig og pen. Takk for komplimentet, frøken min meg. Det gleder meg å treffe en så vakker kvinne. Det var da hyggelig sagt av deg, Max. Stirling, men kall meg Max. Men... Velkommen til bursdagsselskapet mitt, Max. Kom og sett deg her ved siden av meg, ok? Bare sett deg her. Nå, hvordan går det, Rick? Her er min store dag, he? Ja, visst. Nå, Rick. Gratulerer med dagen min, May. Har du ikke glemt noe? Vel, jeg... Nei da, jeg har ikke det du skjønner. Jeg kom altså rett fra kommandoseksjonen, og jeg rakk ikke å hente presangen. Jeg lover å gi deg den senere, ok? Så, min May. Ikke vær for streng mot den rikken, noe annet som jo gjør. Ja, og det er bare fornavnet. Jeg har faktisk fløyet sammenhengen i 4 uker, og apropos det, så er jeg faktisk blitt... Har du forresten tenkt å synge for gjestene i kveld, min May? Det ville ha vært populært, tror jeg. Jeg er ikke i humør nå. Hva med ham? Ja, kjempeforslag. Ja, men jeg kan ikke synge, jeg. Vel, jeg er heller ikke mye til stemme, men jeg kan jo forsøke. Det kaller jeg sporty. Pass deg for andre, Henrik. Før han tar fra deg og min meg. Jeg tror at jeg liker han. Dette var da merkelig. Men skjermen er jo tom. Ja, visst. Ja, hva så? Det er det som er så merkelig. Vi burde få inn noe. Men her er det absolutt dødt. Det er nesten som om... Radaren er blokkert, mener du? Nettopp! Den er blokkert! Kaptein, full alarm! Vi tror fienden er klar til angrep! Fra en posisjon bak romskipet, der de ikke kan ses, er kaptein Kyron og hans angrepsroboter klare til angrep, mens de sender ut radarblokkeringsbølger. Nå skal vi lære dem en lekse. Ombord er befolkningen fremdeles uvitende om det som skal skje. Kuttblokkeringsbølgene, klar til avledningsmanøverne og jeg er i signalet. Vi går inn bakfra og knuser dem. Hør etter! Dette er katastrofealarm! Alle varetektpiloter meldes den i tjeneste øyeblikkelig! Å nei! Går dere? Sorry. Søren og... Det er ingenting å gjøre med. Det er jo krig. Taxi! Hei! Taxi! Kom igjen, karer! Nå gjelder det! Hei! Vent på oss da! Vent på oss da! Det, kom igjen! Ja, det er ikke plass for alle dere. Du har ikke noe valg. Det er en nødsituasjon. Ja, vel, ok da. Men hver betaler for seg. Du, sjef. Hun rypa var litt av et støkke. Hun er ikke tilfelligvis dama di. Men i all verden, sier vi. Det var et merkelig spørsmål å få i en sånn situasjon, Ben. Max, jeg synes du ser bleik ut, da. Litt på tuppa bare. Men Max, da, det kan jo ikke skje deg noe når gode gamle Ben passer på deg, vet du. Ja, visst. Ja, nå begynner jeg virkelig å bli redd. Ombord i
SDF-1 gjøres alt klart til kamp i et siste desperat forsøk på å forsvare skipet mot en overlegen fiende. Seksjonen her. Svart skvadron går til motangrep i 4. kvadrant, zone 070. Roger. Korporal Stirling og Dixon, følg meg. Roger. Hei, sjef. Hvordan området skal vi forsvare? Forsvarslinjens 4. kvadrant. Ja, men det er jo langt bak. Den ordentlige mora foregår jo borti der. Kan vi ikke bli med på den i stedet? Hva er det som går av deg? Vi har våre ordre, og dem skal vi følge. Hva sa du, sjef? Glem det. Mens avledningsskvadronen lurer varetektforsvaret lenger og lenger vekk fra romskipet, gjør Kyron og han styrker seg klar til å angripe bakfra. Sentrale styrker angriper oss bakfra, kaptein. Da må vi sende ut gladiatorstyrken. Andre forsvarslinje ødelagt, kaptein. De kommer fra alle kanter, kaptein. Hele skjermen er full av dem. Jager i 02. Fienden angriper på din høyre side. Der er korporal Dixon. Oppfattet. Jeg ser dem. Jeg skal kjøre karusell med dem. Følg med nå, alle sammen. Dixon, ikke noe tøys. Hører du? Hei, sjef. Trøbbel. Kan du gi meg håndstrekning, eller? Jeg sa jo at du ikke skulle ta sånne sjanser, Ben! Ok, her kommer håndsrekningen. Takk for hjelpa. Det var litt av en suppe jeg satt i der, gitt. Jeg beklager. Men se der, Max. Der går det for seg! Max, flott levert! Hyggelig å kunne hjelpe til. Nå skal jeg demonstrere noe jeg lærte på rekrutskolen kalt Rolls-Royce. Det gjelder å forvirre dem. Også mens du lurer på hvor du er, kommer bak på dem. Åh, men du må være rask. Jeg er imponert. Løgnant Hunter, det defensive arbeidet er dårlig. Her må forbedringer til snarest. Hei, jeg jobber med en par grønnskålinger her, ikke sant? Jeg kan ikke skifte bleier og krige på en gang. Nesten for lett. Kaptein, de virker svake i forsvaret av 4. kvadrant. Ok, vi går inn og får en slutt på dette showet. Alle avdelinger går i angrep. Sentral i angrep rett mot skipet. Nå kommer han på oss. Ta det rolig, Ben. Ikke sløs med ammunisjonen. Er det lov å skyte uten å sløse? Der fikk jeg to av dem, tror jeg. Bra, men følg etter meg nå. Vi avskjærer. Haha, nå har vi det nesten. Full spredning og skyt på alt som beveger seg. Haha, jeg liker å slåss. Nå tar vi dem. Ben! Er du overlevd inni der? Jeg forstår ikke hvorfor, men jeg har overlevd. Bra. Men se å komme deg unna nå, for jeg kommer igjen. Nå kan du med dine siste bønner. Fyren kan jo slåss. Hans neste salve har min adresse. Nå gjelder å tenke raskt, eller aldri mer. I mellomtiden blir kommandør Britai ombord i sentralflåtens flaggskip orientert om slaget som raser rundt romskipet. Avgiv blanke idiotene, jeg er ham. Jeg ante det verste da han sa han elsket Facebook.
Skal han tilbakekalles? Øyeblikkelig. Men han er midt i kamphandlingene, kommandør. Han kjemper en kamp han ikke burde kjempet, og blir det skipet ødelagt så. Hva skal vi gjøre nå, da? Gjør klar til bruk av manuell kontrollstråle. Jeg avvakter han. Når vi kobler inn kollektiv navigasjon, blir han tvunget til å avbryte offensiven. Og dette blir siste gang jeg finner meg at Kyron ikke følger mine ordre. Start kollektivkontrollen! Han ikke avlåser angrepet nå! Ja, men hvor i all verden drar de igjen, da? Hva er det enkelt som foregår her? Hæ? Det var da merkelig. Det virker helt ulogisk. Hvorfor slår dere retrett? De hadde jo overtaket fullstendig. Det er tydelig at de må ha interne problemer vi ikke vet noe om. Personlig er jeg ikke interessert i årsaken, så lenge de bare forsvinner. Sentralskipene tvinges tilbake av Britais fjernkontroll, og ombord i romskipet arbeider man på spreng for å utbedre skadene. Jeg så nytt før den var der. Han ødela nesten halve varitekken min. Jeg er glad jeg slipper å betale reparasjonen, Gett. Max, dette var din dag. Vel, hadde visst flaks. De sa jeg prikket den en ny. Ny? Jeg klart null. Jeg skal si, Max, jeg blir trinne supermann. Gratulerer. Enig. Jeg har sjelden sett maken til effektivitet. Hvor mange tok du råta på? 5, tror jeg. Å, beklager at jeg nevnte. Veteran slått av grønnskollingen her. Rene utklassingen, dette her. Det var ikke så verst, hva? Kanskje de til og med får fremme meg? Hvilken karriere! Fra korporal til general etter et slag. God natt, løytnant. Og takk så meget for hjelpet. Selv takk. Og du, Ben, pass på at du ikke ble overkjørt på hjemveien, da. Den fortjente jeg. Herregud. Hvorfor lot jeg meg utnevne til løytnant? Jeg hadde det jo mye bedre uten underordnede å holde orden på. Jeg har jo helt glemt! Min meg kommer til å myrde meg hvis jeg ikke snart dukker opp en interessant. Men hvor i alle dager får jeg tak i en sånn da på den tiden av døgnet? Freia tomolade! Freia tomolade! Å, bare en automat. En gullsmedforretning! Bortsett fra at den er stengt. Jeg er fortapt. Jeg må tilstå min brøde. Hvis jeg kan se fienden i øynene, så må jeg vel tørre å møte min Mays drepende blikk også. Skal vi se. Hva skal jeg si til henne da, som virker sannsynlig? La meg se. Oi, sa han. Der er hun. Jeg klarer det ikke. Håper hun ikke ser meg. Hei på deg, Rick. Jeg har bare kommet for å si beklager. Med presangen min, mener du? Det gjør ingenting. Har du den med nå? Er det derfor du har kommet til å se? Vel, akkurat den presangen, skjønner du vel, den... Du glemte meg ikke, og kommer så sent. Det var pent av deg. Det er ikke midnatt enda, så det er fremdeles bursdagen min. Det er jo en slags gave, dette her. Hvorfor ikke? Nettopp. Hei, vær så god. Ta imot. Her er den. Sliten med helsa. Jeg har den. Har den. Som den skinner. Så flott. Kjøpte du virkelig denne til meg, Rick? Så nydelig. Hvor fikk du den fra? Jeg skal fortelle deg senere, min meg. Gratulerer med dagen. Ha det. Ha det. Å, så søt han er. Og Rick løp av gårde, la til sinns over å ha gitt sitt hjertes utkårede medaljen han nesten ga sitt liv for, skjønt hun ikke vet det selv. Hallo? Hei, Rick. Hva var det du hadde på hjertet da? Vel, jeg tenkte å be deg ut i kveld. Jeg er virkelig lei meg, Rick. Men akkurat i kveld er det verste kvelden i uken på restauranten. Det vet du. Ja, visst da. Jeg vet det. Jeg er visst blitt litt glemsom i det siste. Nei, men se på det der da. Det er jo himmel der ute. Visste du det ikke? Nyeste greia fra forskningsavdelingen. Jeg skal si de har lykkes med å få det til å se ekte ut.
Lurer på hva det neste blir. Kanskje en aldri så liten solnedgang ville få folk til å føle seg mer hjemme. Solnedgang, ja. Hei, Max. Har du hørt at Minnie skal være med i den der missekonkurransen på TV? Hva så? TV Macross er stolt over å kunne presentere sin første Miss Macross-konkurranse. 28 finalister er plukket ut blant over 400 kandidater. Og hvem som vinner og blir Miss Macross, det er det opp til dere seere å avgjøre. Er Minnie med i en missekonkurranse? Ja, visst. Og siden løytnant Hunter sa skvadronen hadde frivakt på lørdagen, så tror jeg sannelig jeg skal ta meg en tur. Sier du det? Ja, og han sa at nå håper alle sammen vil ha kommet hei på Minnie. Det der synes jeg lukter av forelskelse, ja. Forelska? Løytnanten? Ja, kanskje det. Han har vært litt snål det siste, ja. Miss hva? Macross? Jeg skulle ønske du ikke hadde meldt deg på. TV Macross er stolt over å kunne presentere sin første Miss Macross-konkurranse. Borgermester meldte meg på uten å spørre. 28 finalister er plukket ut av over 400 kandidater. Ja, så gitt. Sjalu, hva? Ja, jeg oppfører meg visst hemmelig dumt. Og hvem vil bli Miss Macross i år? Det er nok til dere seere å avgjøre! Vi får inn noen merkelige signaler fra fienden. Lær dere å tyde dem. Ja, foreløpig får vi bare inn svært svake signaler på mottageren vår. Din første smakkonkurranse. Du er oppmerksomheten av lukket. Da kommer 400 kandidater. Den som vinner er noen. Hva er det som blir kjapt? Bare tøv. Mottagerforholdene er for dårlige. Kanskje best vi sender ut en spionrobot. Skal bli. Startmotor 1 og 2 øker fra 24 til 36. Ok, take off! Overvåkingsrobot 099. Våre ordre er som følger. Oppfange informasjon på fiendens kommunikasjonsnett. Kodenavn Blå Pris. Det skal ikke være mange sekunder før showet dere alle har ventet på skal starte. Fem sekunder til sending. Tre, to, en, kjør! Mine damer og herrer, TV Macross har gleden av å presentere den årlige Miss Macross-konkurransen. Dessverre kan bare en av disse 28 skjønnhetene vinne kveldens fantastiske premie. Siste nytt i sport- og fritidsjager, lynvingen GLX Turbo Galopp. Med 3 års garanti mot fulle askebegre, aircondition i halskerommet, utvendige farger, roterende ratt, nedfellbar gasspedal, direkte innsprøytet katapultmotor, atomfrie soner i vagnettene, samt mulighet for tilkobling av sideovn mot en tillegg i prisen. Er den ikke rålekker? Jeg tar 2 av den. Og nå skal vi presentere kveldens dommere. Dommer A, vårt stolte robotekskipskaptein, Henry Glovel. Vet du, Claudia? Jeg har aldri tenkt på at kapteinen tar seg så godt ut. Alle blir pene på TV. Hvorfor meldte ikke du deg da? Redd for konkurransen?
Hei, jeg får inn noe på skanneren min her. Et fremmed skip, fienden, tror jeg. Hvem er patruljetjeneste kveld? Det er Zebra-gruppen, under kommando av løytnant Rick Hunter. Kommandobron kaller løytnant Rick Hunter. Hæ? Hva mener du med ikke kommet? Frøken Blackstone er 24 år og student, og hennes hobby er bjørnejakt! Jeg fikk det til å spare deg til sist. Føler du deg litt bedre nå, du? Takk, Mary. Litt bedre. Yes. John Morris, filmstjerne, egen person. Hvem kunne ant at jeg hadde plassert deg først på listen? Ja, de må jo ha trodd at du ville ha det slik, ikke sant? Åh, hold nå opp. Dette er jo ikke Hollywood. Men hvorfor gidder du være med da? Det er jobben min. De venter av meg. Unnskyld meg, John Morris. Jeg er en av dine største fans, og jeg lurte bare på om jeg kunne være så snill og få autografen din. Jeg har bare dette å skrive på, men det går kanskje bra? Jeg beklager, men jeg orker ikke å skrive autografer akkurat nå. Hvis du vil ha autograf av en virkelig stjerne, må du skaffe en skikkelig autografbok. Kandidat nummer 12, frøken min meg. Nå er det deg. Kandidat nummer 12, frøken min meg. Frøken min meg, som opprinnelig kommer fra Yokohama i Japan, er nå en av våre innbyggere. Hun ser jammen flott ut i den kjolen. Og denne vakre unge damen har nettopp feiret sin fødselsdag. Og nå, mine damer og herrer, juryens spørsmål. Frøken min meg, juryen er svært interessert i å vite om du har fast følge med noen. Fast? Jeg tror ikke jeg er moden for det riktig enda. Jeg synes det er viktigere å ha mange gode venner i stedet. Og jassa nå. Noen venner er kanskje bedre enn andre venner. Vel, jeg har en virkelig god venn. Han er som en bror for meg. Å, jassa nå. En bror, hva? Løytnant Rick Hunter. Hva? Kalle Rick Hunter. Hva er det de vil nå, da? Løytnant Hunter må kontakte kommandoseksjonen øyeblikkelig. Kommandoseksjonen Kalle Rick Hunter. Hei, sann. Rick er ute og kjører. Så akkurat nå, da. Hunter, her! Skulle ikke du fly patrull i kveld? Du har plikter her. En spion har nettopp trengt inn i vårt territorium. Jeg spiste middag. Avlegg rapport øyeblikkelig. Sett i gang, Hunter. Oppfattet. Hei, hitover! Hvorfor kjenner du ikke ut av Nydia Narren i sted? Taxi! Erik! Raska på, du går glipp av finalen. Til forsvarssenteret, rask! Nå kandidat nummer 13, frøken Hillary Rockberg. Vel, hvis disse sentralene har tenkt å avlegge SDFN et nytt besøk, så får vi gi dem en varm velkomst. Jeg tror jeg benytter anledningen til å teste en av de nye pansrede kamprobotene. Patruljeleder Hunter, KR1 i lufta. Løytnant Hunter, de nye kamprobotene skulle ikke brukes til annet enn spesialoppdrag. Jeg skal aldri gjøre det mer. Spar oss ironien, løytnant Hunter. Du vet utmerket godt at bestemmelsen sier du skal fly vanlig patruljejager. Lisa, hva er spionflyets posisjon?
Sentrale inntrengernes posisjon 5, 4, 5, 7, 9, 7, 9. Nei, men nei. Ja, hvorfor ikke prøve en romburger på Sennys restaurant, du også? Men nå tilbake til Miss Macross-konkurransen. Og nå, den andre delen av vår missekonkurranse. Badedrakt-poseringen. Og alle de vakre unge damer vil... Skift kanal til D3 straks. Men også hvorvidt de har andre sunne interesser som de vil fordrive fremtiden med til... Vårt kommunikasjonssystem i vanskeligheter. Jeg går over til laserinduksjon i steden. Men gjerne sende brev du for min del. Får du inn noe på monitoren, Kanda? Just da, klart som dagen. Jeg har startet opptak nå. Bra. La oss få bildene også, takk. Hæ? Hva nå dette? Jeg tror ikke mine egne øyne. Hva? Hva det for noe, Hinko? Det en fyr som står og snakker med en dame. De står der faktisk sammen. Er det noe i veien, Rick? Du virker nervøs. Nei, det alt i orden. Jeg har det utmerket, jeg. Et øyeblikk, Lisa. Det noe her. En god del interferens. Åh? Det hjelper ikke engang med laserinduksjonen. Hva kan nå dette bety? Nå skal vi se. Kandidat nummer 10, frøken Sally Forrester. Bare to til før min meg. Jeg hadde aldri drømt om at min meg var missekonkurransetypen. Nei, men hun kommer til å gjøre det bra. Kandidat nummer 12, opp på scenen. Kom igjen. Kandidat nummer 12, frøken min meg. Tydeligvis alvor. På tide å vise litt muskler, sånn ja. Nå det min tur. Alt i orden, frøken min meg. Dette helt sprøtt. Du må ha på seg en ny type feltantrekk. Men hvorfor er det gitt en feltantrekk som bare dekker en liten del av kroppen hennes? Aner ikke. Kanskje de bare dekker de delene av kroppen som er livsviktige. Jeg tror det en ny slags paraduniform. Din tosk! Det sikkert et hemmelig våpen som bare ser ut som en kvinne. Hei, vil jeg angripe? Hvor mange er de? Bare den vi kjørte på i sted. Hva? Er han fremdeles i livet? Typisk meg, å brekke hjelen akkurat nå. Og nå, kandidat nummer 28, mine damer og herrer, frøken Joan Morris! Frøken Morris har en liten replikk fra deres siste film. Hvis skal jeg danse for dem? Hvis de bare vil holde opp med å stå på kjolen min. Og min hobby er faktisk millionærer. Er du sikker på at du fikk med alt sammen på opptaket vårt? Ja, det min minste kunst. Fire! Yay!
dårlig! Gjør klart til motangrep, ok? Det var nære på! Prøv denne da! Oh boy! Bekrefter sentralskip ødelagt. Blås faren over. Da slår vi over på missekonkurransen igjen. Roger. Og nå, mine damer og herrer, er vi kommet frem til øyeblikket dere alle har ventet på. Kroningen av Miss Macross. Nå blir det spennende, altså. Her er finalistene. Vi har visst gått glipp av en hel del, hva? Jeg lurer på hvorfor Rick bruker så lang tid for å komme seg tilbake. Han sitter vel klistret til TV-skjermen han også. Jeg lurer på det. Jeg visste det. John Morris er i finalen. Tvilte du på det? Det har du rett i. Det er ikke mange skjønnerter som kan måle seg med John Morris. Ja, hvem vet. Den jenta fra Kina-restauranten er ikke dum hun heller. Vel, jeg kan nesten ikke tro det er sant. Hadde aldri trodd jeg skulle komme til finalen. Ja, nå begynner jeg snart å tro at hun kommer til å vinne. Det er klart at hun gjør. Hun er jo suveren! Ikke vær dum, Ben. Hele dette opplegget er bare et PR-trikk for å lave reklame for John Morris, ikke sant? Hun trenger ikke å vinne bare fordi at det er en kjent filmstjerne, hæ? En kjent filmstjerne som henne burde ikke hatt lov til å delta i en slik konkurranse. Hun burde vært æresmedlem i juryen eller noe sånt i stedet. Ja, mener du at hele greia fikses da John Morris vinner? Ikke sjans! Det er umulig. Det er jo publikum som korrer vinneren. Mine damer og herrer! Her er de fem finalistene som vår sjumannsjury har nominert til Miss Macross! Og dermed overlater vi selve avgjørelsen om hvem av disse fem som skal vinne til dere! Vil hver og en gripe den elektroniske stemmeknappen foran dere? Vær klar til å trykke på den dere vil skal vinne når jeg gir signalet. Trykk inn knappene nå! Datamaskinen vil nå beregne poengene. Hvem skal bli Miss Macross? Vi skal ha en vinner om få sekunder. Mine damer og herrer, vinneren er frøken Min May! Her er hun altså, årets Miss Macross! Macross er stolt av å presentere dette årets vinner av Miss Macross, frøken Min May! Min May, du klarte det, Miss Macross! Forlater vi våre venner i romskipet STF-1 for denne gang. Glem ikke å følge med i neste spennende videofilmepisode
Der nye dramatiske eventyr og utfordringer møter kaptein Glovel og hans besetning i Robotech. Robotech. Du har nå sett Robotech, en helt ny serie på video, og samtidig et helt utrolig Robotech Super Action leketøysprogram fra Matchbox. Massevis av underholdning og spenning for alle. Robotech Rescue Team. Det største, flotteste og mest underholdende action-leketøy du noensinne har sett. Direkte fra tidens mest populære videofilmserie, Robotech. Robotech. Et enestående romeventyr. En utrolig opplevelse du aldri har sett maken til. En opplevelse her og nå, langt inn i fremtiden. Mer moro, mer spenning, mer fantasi, mer underholdning. Robotech. Kvalitetsleketøy fra Matchbox. Bygg opp din egen fantastiske verden sammen med Rick, Lynn, Roy og Lisa. Ta del i deres farlige og spennende ferd mot det ukjente. Spør din videohandler om neste episode av Robotech. Spør din videohandler om Robotechs spennende leketøy fra Matchbox. Robotech. Fra Novio, som kan mer enn video. Robotech.